Og Stefan, hva er det beste med jula? Det beste med jula, det er vel å tilbringe god tid med familie og venner. Spise mye god mat. Sette pris på de man har rundt seg. Hva liker du best i jula? Jeg er jo veldig redd julenissen, så det er jo det jeg gleder meg minst. Men det som du sier, familie. Alltid kjekt å åpne pakke. Og gi pakke. Men hva er din aller beste julefilm? Oi, det er mange gode julefilmer, men skal jeg velge en, så heller nok kanskje mot Askepott. Der er vi på samme lag. Vi er det. Det er vi. Vi er ofte på samme lag. Det er en stor favoritt på julaften. Opp tidlig, se på Askepott. Da er vi ikke ute og trener, gjør du, Stefan? Nei, den er obligatorisk med Askepott på julaften, så håper alle får med seg Askepott i år. Hvor skummel synes du egentlig stesøster til Askepott? Ja, men det er jo mora som er skummel. Jeg synes både hun og mora er ufyselige. Og det er jo fantastisk å se at det er Askepott som ender opp med prinsen. Prins Stefan Strandberg. Det kjører i prins Stefan. Vet du. Den ene er jo jævla bra til Kurt. Ja, det er det ene. Stjernesludd er noe fint. Stjernesludd? Få opp en her nå. Ja, vi skal opp en. Kurt Nilsen Jule. Den her jeg skal opp. Kurt er faen sterkt her nå, vet du. Ja, den er dritsterkt her. Kanskje vi skal ha på det i bakgrunnen her? Nei. Den er vild, altså. Den er helt vild. Hva heter den, da? Nei, det var det, da. Det snør. Kanskje det? Det er jo Anne-Grete Paus, sikkert, for faen. Når himmelen faller ned. Ja. Helt nakenensis. Jeg gleder meg til vi skal facetime på julaften, altså. Hva er det blir servert hjemme hos deg på julaften? Det er bare ett alternativ der, altså. Jeg skjønner virkelig ikke noen som velger noen ting annet enn pinnekjøtt. Nei, der er jeg helt enig. Der er det smak, det er ribba, den er veldig tam, spør du meg. Ja, pinnekjøtt, det er klink det, altså. Ja. Hos deg? Nei, der er det... Begge deler. Godt utvalg. Det er godt utvalg. Jeg prøvde i fjor å lage min egen middag der med pinnekjøtt, jeg og min søster, men det gikk ikke helt som planlagt. Men pinnekjøtt er desidert nummer én. Da vil jeg bare ønske alle sammen i Norge en riktig god jul. Så vil vi... Si tusen takk for all støtten vi har fått i år, og så håper vi å se dere igjen til neste år.